Vi starter opp igjen. Vi skal se på kvasistatikk. Ingen bevegelse relativt, Kare. Hva er vårt utgangspunkt egentlig? Jo, det er Newtons første lov, som da heter fluidstatikkens grunnligning. Hvordan så den ut? Jo, da satte vi opp summen av kreftene var lik null. Og hvilke krefter hadde vi? Vi hadde en trykkgradient, og vi hadde en ro g-vektor. Det der var utgangspunktet vårt. Nå så skal vi altså utvide denne der litt grann. Kvasistatikk. Så kan vi ha noen typer ekstra akselerasjon med. Jeg vil stadig se det relativt, så jeg vil beholde nullen på venstre siden. Så jeg skriver den på formen. Null er nå lik minus trykkgradient pluss rho g effektiv. Jeg rett og slett justerer tyngdekraften. Akkurat samme ligning. Og denne G-effektiv, den kan være vanlig G minus A0-en negativt. Eller G-effektiv er lik vanlig G pluss. Og så kommer nå sentrifugalen. Derfor positivt. Omega i andre R i R-retning. Velg en av dem. Du får ikke lov å velge begge to. Velger du begge to, så vil det bli plasking oppe i et kar under relativ bevegelse. Da er det ikke statikk lenger. Det skal vi ikke ha noe av. Vi gjør et lite forsøk. Så her har jeg et kar med vann. Og så kan jo du nå forestille deg at du har det her på fanget inni en bil. Og så akselererer bilen av gårde. Og det er klart. Du vil veldig fort få plasking opp i det karret der, altså. Så du kan si, den der er enkel å regne på. Konstant akselerasjon. Men du må holde på en stund før det her stabiliserer seg. Du vil klare det, men det vil ta litt tid. Og den bilen kommer opp i en farlig stor hastighet før det der stabiliserer seg. Så ikke prøv det. Hva med rotasjonen? Dere skal ikke se så mye på veggen, det var mer bare for å få lys unnenifra. Så nå har vi konstant rotasjon. Dessverre ikke helt konstant. Motoren blir varm, så går den fortere og fortere. Men du ser overflaten, nå belyst unnenifra, blir en annengradskurve faktisk. Den der må det gå an å regne på. Her er det helt klart mulig å få det stabilt. Jeg skal bare stå og rotere en stund. Det er sånn de lager parabolantenner. Bare heller gips oppi der, så har du en perfekt annengradskurve. Det går helt fint. Det som nå ikke vil gå,
Det hvis jeg bytter ut den eller der med og. Jeg vil ha rotasjon og akselerasjon. Selvfølgelig blir det plasking med en gang. Så det går ikke. Du må velge en av dem. Det som også ikke står noe sted, hverken i boka eller noen andre steder, hvis det der skal bli stabilt, så må den rotasjonsvektoren der, den må være parallell med tyngdekraften. Hvis jeg gjør sånn, den der kommer aldri til å innstille seg. Det går aldri bra. Nå står rotasjonsvektoren på skrå oppover her. Den må være parallell med G hvis det der skal bli stabilt. Altså. Helt klart. Får jeg låne den? Den var litt lett. Kan jeg fylle vann på? Nå er ikke det karret rundt lenger. Nå har det en helt annen form. Det spiller ingen rolle. Karret der kunne like gjerne vært firkantet. Eller trekantet, eller ellipseformet. Det spiller ingen rolle. Væsken vil stille seg inn på stivt legemerotasjon uansett. Hvis du ser på en gammeldags platespiller, så har jo du en rotasjonsakse her, som da roterer med 33 runder i minuttet. Hvis du nå setter et vannglass her ute, fyller vi det med vann. Og så må vi lime fast det vannglasset til plata, da, så får han lov å gå rundt. Det går også bra. Ingen som har sagt at vi må rotere om karrets senter. Han kan godt rotere om et punkt utenfor. Overflaten her kommer til å bli krom den også. En del av en slik angradskurve. Så det går helt fint. Takk. Spørsmål til den demoen der. Hvordan skal vi regne på det her? Jeg ser på tilfelle 1 først. Så jeg har gitt en A0. Positiv. Omega er lik 0. Har ingen rotasjon. Så jeg har rettlinja bevegelse. Min ligning, den heter da 0 er lik minus nabla P pluss rho G minus A0 vektor. Her har jeg nå mitt kar. Og det var fylt med væske opp til hit når jeg begynner. Tyngdekraften G nedover der, og så er jeg snill med meg selv, og så går A0 den veien der, 90 grader på G. Det trengte den ikke å gjøre, han kunne gått i en hvilken som helst vinkel, men vi gjør det greit. Så vi later som karret står på hjul og kan akselerere gårde mot høyre. Hva skjer med væsken oppi det karret der? Aksekors legger jeg nede i hjørnet her. X og Z-aksen oppover. Og jeg legger det relativt. Selvfølgelig gjør jeg det. Jeg blir med vogna bortover. Så jobben her nå. Finn trykket som funksjon av både X og Z. Deretter finn overflaten. Det er oppgaven. Hvordan finne den? Vel, vi tar den ligningen her, basisligningen vår, og så dekomponerer vi den. Splitter den opp i sine enkelte retninger. Skriver han på formen nabla P er lik rho g-vektor minus a0, og så dekomponerer vi.
Da får jeg i x-retning x-komponenten av trykkgradienten. Og her krøllderivert, fordi funksjonen min varierer med mer enn en uavhengig variabel. Jeg har to, så jeg må bruke krøllderivert. dpdx er da lik, og så plukker jeg x-komponenten her. Den heter a0, den går i negativ x-retning, så jeg får minus rho a0. Det er en ligning. Så kommer ligning nummer to. Det blir z-retningen. Da får jeg en dpdz. Hva blir han? Jo, han blir jo som han alltid har vært. Minus rho g. Det er jo ikke noe endring der. Trykket vil stadig øke linjært nedover i dypet. Selv om du har akselerert systemet også. Det er klart. Her sånn så ser du også av systemet. Hvis du tar vannglasset ditt, og så slipper du det. Fritt fall. Hva skjer da? Jo, da har han en akselerasjon rett ned, som er like stor som g. Da vil det stå g-vektor minus g-vektor her. Trykkgradienten er null. Trykket blir konstant. Så når du slipper et vannglass, så vil trykket være konstant i vannmengden når han da akselererer ned mot gulvet. Det ser du jo også av ligningen. Så det gir jo mening, hva? Her sånn, så har vi nå den problemstillingen som dere fikk på oppgave 2, auditorieøving 1. Du har en funksjon vi er på jakt etter, og du har gitt to forskjellige partielle uttrykk foran. Finn funksjonen. To måter å gjøre det her på. Det er sikkert flere, men i hvert fall to som jeg kjenner til. Her tar jeg nå og integrerer en av dem. Kan velge hvem du vil, spiller ingen rolle. Jeg integrerer den første der. Og den må jo da selvfølgelig integreres med hensyn på x. Da kan jeg få et uttrykk som sier at p, som funksjon av x og z, må hete minus rho a0 ganger med x. Det der er jo konstant, så det blir jo bare å gange den med en x. Pluss, og så kommer en iterasjonskonstant som ikke er konstant, siden det var krøllderivert. Her kan jeg ha en hel funksjon av den andre variabelen. En hel f av z som jeg ikke har peiling på. Det er jeg er nødt til å ta høyde for den. Det ser du jo når du da tar x-derivert av uttrykket der, så forsvinner jo denne funksjonen der, uansett hvor kompleks den måtte være. Men det må være en ren funksjon av z. Hvordan finner den? Jo, nå tar jeg det trykket jeg akkurat har funnet, og så setter jeg det inn i den andre ligningen. Det må jo være lov. Ta z-derivert av denne her. Det er jo ikke noe problem. Du får z-derivert her, da forsvinner jo hele det leddet. Da står du igjen med z-derivert av denne ukjente funksjonen f. Men han er jo en ren funksjon av z. Så der trenger du ikke å bruke partiell derivert. Der kunne jeg brukt vanlig derivert. Sånn. Da blir det her nå en ordinær diffligning for min ukjente funksjon stor f. Den er jo bare å integrere på strak arm. Stor f må da være lik minus rho g z pluss en helt vanlig, ordinær, alminnelig interasjonskonstant. Så tar du den f-en der og setter den tilbake. Som da betyr trykket som funksjon av x og z er lik minus rho a0 x minus rho g z pluss vanlig interasjonskonstant. Var alle med på den? Så det er en måte å gjøre det på. Integrer den ene, sett inn i den andre. Det går helt fint. Og det spiller ingen rolle hvem du integrerer først. Når du er ferdig, når du har gjort det her og du har fått et uttrykk, ta en sånn kjapp kontroll. X-derivert av den der, det blir minus rho a0. Ja, det blir det. Z-derivert av den der, ja, det blir minus rho g. Ja, det stemmer. Altså, det er veldig fort å ta den kontrollen. Det er for dumt liksom å gjøre feil her på så elementære oppgaver egentlig. Ok, da har jeg et uttrykk for
får trykke. Hva med den C-en der? Den må vi jo klare å få bestemt. Da trenger jeg en grensebetingelse. Så hva skal vi si? Her var væskeoverflaten når vi startet akselerasjonen. Og det er ikke noe hemmelighet. Han kommer til å gå som en rett linje, den overflaten der. Og hvis karret er rektangulært, eller sirkulært, eller hva du vil, så blir det jo da senterpunktet må stå stille, så sant ikke noe av vannet har rent ut. Og så sier jeg da høyden her heter en eller annen Z0. Der forlanger jeg å finne atmosfæretrykket. P0. Selvfølgelig gjør jeg det. Så grensebetingelse. P av x lik 0, z lik en eller annen høyde z0, der forlanger jeg å finne atmosfæretrykket. Det er et absolutt krav, selvfølgelig er det det. Ja vel, z0 er jo bare den høyde jeg dikta opp her da. Og P0, det skal du altså finne når du da lister deg opp under overflata, sånn unnifra. Du er i væsken, men du er helt i vannskorpa der. Da må det der være tilfelle. Så det betyr jo da at P0 må være lik, skal vi se, X0 er borte, minus rho G Z0 pluss C. Så der kan du nå bestemme konstanten C. Og vi får at P av X Z blir lik P0. Og så får vi pluss rho G Z0 minus Z, og endelig minus rho A0 X. Der har jeg trykkvariasjonen. Den er gyldig så sant du befinner deg nede i væsken. Selvfølgelig er den ikke gyldig hvis du beveger deg utenfor væsken her. Der er det bare trykket konstant, like atmosfæretrykket. Spørsmål til den der. De to første leddene, det drar du jo kjensel på. Vanlig trykkøkning når du går nedover i dypet. Trykket øker linjært når du da går i nedover i Z-retning, så det er jo ikke noe problem. Men nå avtar trykket når du går bortover i pluss X-retning. Ja, selvfølgelig gjør det jo det. Hvis du står her, et eller annet punkt her, og så ser du, hva er trykket i det punktet der? En måte å tenke på, det er å se rett opp. Det er jo sånn vi vanligvis har tenkt. Det er jo den høyden der. Pluss P0. Så det blir jo da, hva blir det? Z0 minus Z, hva er det for noe? Du er i en eller annen posisjon Z her, men Z0-en den går jo helt opp hit. Så den delen, helt opp dit, det er dette leddet. Så får vi noe minus, jo det er det leddet der, som skyldes den helningen. Så du kan si en måte å regne ut trykket på. Finn vekten av den søylen der, eller rettere sagt, finn høyden av den søylen der, som da kommer til å bli... Hva blir han? G og Z og så videre. Ja, det blir noe verre uttrykk i hvert fall. Og så ganger du med rho G til slutt. Det vil gå. Det er en måte å finne trykk i det punktet der på. En annen måte blir å gå den veien. Og finne den avstanden der. Og så ganger med rho A0. Det vil bli det samme faktisk. Det går helt fint. Smak og behag. Så kanskje lettere å se det nå hvis vi skal finne fri overflate. Hvordan finne fri overflate? Jo, ligningen her den skal være gyldig når du er nede i væsken. Også når du lister deg opp under vannskorpa. Der trykket skal være konstant.
Så jeg kan si den generelle formelen som jeg har funnet her, krever jeg nå skal være konstant lik trykket P0. Da må pent X og Z innfinne seg slik at det der er tilfellet. Jeg vil ha et konstant trykk P0 her. Så P0 forsvinner. Tettheten rho kommer til å falle. Og hva står vi igjen med? Jo, du står igjen med at Z blir lik en Z0 minus, og så blir det en A0 over G ganger med X. Så der har du ligningen for overflaten, sett som funksjon av X, avtar lineært. I oppgaven her så kunne du tatt den der rent grafisk faktisk. Hvis du ser på et punkt her, så kan du nå si som så, det punktet der, det er utsatt for tyngdekraft. Der virker en g-vektor nedover der. Helt klart. Så er han utsatt for denne mystiske, ukjente, fiktive hjelpekraften minus A0 ganger med massen, som slenger han den veien. Så der har jeg en A0-vektor. Ok, totalt. Så får du en G-effektiv som går på skrå ned der. Det er min G-effektiv. Sånn. Det er den som står her. Og den står selvfølgelig 90 grader på overflaten. Selvfølgelig gjør den det. Da kan du finne den overflaten veldig enkelt. Du har en vinkel alfa her. Og du har en vinkel alfa der med overflaten. Tangens til alfa. Tja, hva må den være lik? Jo, den er lik A0 delt på G. A0 delt på G. Ja, det er jo nettopp lik stigningstallet til den rette linja. Ferdig. Så enkelt kan oppgaven løses. Hvis jeg nå velger meg et trykk her. Jeg velger at P av X, Z, den skal være lik P0 ganget med 1,2. Det skal være konstant, men litt større enn atmosfæretrykket. Akkurat samme utregning. Jeg kommer til å få en justering av en høyde her, men helningen blir nøyaktig den samme. Jeg får den linja. Eller den linja. Eller den linja. Så her vil du nå ha det vi kaller for isobarer. Konstant trykk langs de linjene der. Så trykket øker lineært når du går nedover i dypet, men du må gå på skrå. Nå kan jeg jo si i oppgaven her, for å gjøre det enkelt, hvis du ikke har lyst til å drive med sånne vemmelige partielderiverte og så videre. Hvis du tar tak i tavla her, så river du den løs av veggen, og så tipper du tavla en vinkel alfa, så vil det karret se sånn ut. Og så har du en overflate der, og så har du en tyngdekraft ned her, vi har bare kalt den nå for G-effektiv. Så oppgaven er nøyaktig sånn som vi har regnet det før, faktisk. Litt slitsomt å rive tavla løs, men det er ikke verre enn det, altså. Så jobben blir jo da med at vi har et aksekors som er orientert annerledes enn denne G-effektiv. Så det er derfor det blir litt ekstra regning, det er derfor det da blir partiell derivert. Ok? Når er det her aktuelt? Konstant akselerasjon. Det er ikke så ofte du kan oppleve en konstant akselerasjon over noe særlig lang tid. Du vil komme opp i ganske drøye hastigheter.
Vi lagde vel en oppgave med et dieseltog som da hadde en drivstoffvogn bak her. Sånn. Og så gikk det en slange fram, helt fram til motoren her. Sånn. Så skulle det da komme diesel inn dit, og så sa vi det toget der, det får nå en konstant akselerasjon. A0 bortover her. Hva skjer? Og det som selvfølgelig da skjedde i oppgaven var at overflaten i drivstofftanken fikk en helning og kutta forbindelsen til motoren, så han fikk ikke drivstoff lenger. Så litt søkt oppgave, men den er der. En annen oppgave. Her har vi en bil som da akselererer mot høyre. Og i bakspeilet så henger Wunderbaumen selvfølgelig. Hva skjer med den når du akselererer? Og han blir jo hengende på skrå nedover her da. Her kommer Wunderbaumen. Sånn. Det er jo klart at du får en vinkel der. Det har jo alle sett, va? Så sitter poden i baksetet med en heliumballong. Hva skjer med den heliumballongen? Ja, han blir også slengt bakover, samme som med Wunderbaumen. Den går framover. Nei, det tror jeg ikke noe på. Den går framover. Hvorfor i all verden skal den framover? Det er jo masse, selv om han er lett da. Jo, den tipper framover. Han blir liggende sånn. For denne Wunderbaum-historien, det er jo greit med en MG-effektiv som da går nedover der. Men hvorfor den der ballongen som da skal opp? Jo, grunnen er som følger. Hvis du ser på luftmengden inni bilkupéen, og regner lufta som inkompressibel, det er jo ikke noen voldsomme hastigheter eller akselerasjoner vi ser på her, så kommer jo lufttrykket inn i bilen nettopp til å følge disse isobarene her. Her er linjer med konstant lufttrykk. Så det som luftballongen tror, eller heliumballongen tror, er opp, det er jo motsatt vei av G-effektiv. Det er den veien der, så han orienterer seg den veien. Selvfølgelig gjør han det. Så de heliumballongene i baksetet, de tipper altså framover. Det er en sånn effekt som man blir litt forundret første gang man ser den der. Men det er forklaringen. Lufttrykket i kupéen justerer seg altså etter formelapparatet vårt. Og luft, den vil innstille seg veldig hurtig. Så der kan du få en ganske greit eksperiment. Trenger ikke å akselerere så veldig lenge før UP begynner å bli interessert. En annen måte å se det på. Som et selskapstriks, så tar du et glass, og så fyller du det med sitronbrus, Farris, et eller annet med kulsyre. Og så slenger du opp i en neve med rosiner. Hva skjer? Jo, rosiner de vil synke. De er tyngre enn væsken. Men hvis du har litt futt i brusen, når rosinene ligger på bunnen, så vil det begynne å danne seg gassblære på dem, på overflaten. Og når du får nok gassblærer på en rosin, så flyter han opp. Treffer overflaten, så sprekker de blærene, og så synker den. Så han holder på sånn, opp og ned, hele tiden. Så hvis vi da hadde lagt noen rosiner i vårt kar med sitronbrus, som da har den overflaten der, hva vil skjedd? Jo, han starter på bunnen, og så går han den veien han tror er opp, 90 grader på overflaten her. Kommer til overflaten og sprekker, og så faller han ned igjen. Så han går opp og ned der, så lenge det er futt i den brusen. Bare prøv. Vi ser litt på tilfelle 2.
konstant rotasjon. Så nå har jeg denne versjonen. Og jobben er igjen, finn trykket. Men nå vil jeg finne trykket som funksjon av R og Z. Så hvordan ser min ligning ut nå? Jeg har et kar. Roterer det her med en eller annen omega som går opp der. Og så velger jeg meg Z-aksen oppover. Og radiell retning, der har du jo ikke mye valg selvfølgelig, den må gå 90 grader ut fra rotasjonsaksen. Ellers så gir jo ikke det der noe mening. Tyngdekraft, rett ned. Og jeg startet ut med en vanndybde som var noe sånt før jeg roterte karret. Hvordan skal vi regne? Jo, jeg har ligningen som gjelder. Fluidstatikkens grunnligning, justert litt med en G-effektiv. Så trykker gradient, nabla P er lik en rho gange med G-effektiv, som da heter G, pluss omega i annen R i radiell retning. Dekomponer den der. Splitt den opp i sine enkelte retninger. Da får jeg trykkeradienten i radiell retning. Det blir kun denne sentrifugale krafthistorien i positiv radiell retning. Det blir en rho omega i annen R. Og ikke noe mer. I Z-retning så blir det som før. Det PDZ, den heter minus rho G. Og nå løser vi det på den andre måten. Vi kunne gjort det som i stad, integrer den ene og sette inn i den andre. Nå integrerer jeg begge to. Integrerer begge to. Den første her må jo integreres med hensyn på R, for å få P av RZ. Da får jeg en halv R i andre på andre siden. En halv rho omega i annen R i annen, pluss. Og så kommer en interaksjonskonstant som ikke er konstant. Den må være en funksjon av den andre variabelen, som må hete Z. Stor f av z der, ukjent funksjon. Så integrerer vi her nede. Hva får vi da? Jo, jeg får den samme p-en som funksjonen r og z er lik. Og så z-integral. Det blir jo minus rho g z. Og så en ny funksjon. Stor g av r. Helt ukjent. Begge de to uttrykkene der skal være gyldige på en gang. Hva må da f-en være? Hva må da den store g-en være? Jo, hvis begge skal være gyldige på en gang, så må den F-en her, den må ta ansvaret for det leddet. Det er et rent sett ledd. Denne G-en her, han må ta ansvaret for det leddet. Så ved sammenligning. Hva får vi? Og ved sammenligning, du kan ikke ta ligningen her og bare legge dem sammen, det går ikke. Du må pent finne F og G på denne måten her. Så ved sammenligning ser vi at trykket må inneholde en halv rho omega i annen R i annen leddet, og han må inneholde minus rho G Z-leddet. Og så endelig en ordinær alminnelig interaksjonskonstant C. Sånn må han se ut. Vi bestemmer den C-en der ved å si for en eller annen dybde, eller rettere sagt høyde Z0 fra senteret her nede, så finner jeg væskeoverflaten. Der trykker jeg P0. Så grensebetingelse. Trykket i R lik 0, Z er lik Z0, forlanger jeg skal være P0. Da er jeg akkurat i vannskorpa langs med symmetriaksen, langs med Z-aksen oppover. Og det betyr da at jeg skal ha P0 der. P0 er lik, R'en er 0,
Han heter minus rho g z0 pluss c. Så der får jeg bestemt interaksjonskonstanten c. Og jeg får trykket. Den blir lik p0 pluss en halv rho omega i annen r i annen pluss rho g, og så blir det en z0 minus z. Der har vi den. Spørsmål til den. Så der er jo noe nytt. Trykket går som en annen gradsfunksjon. Trykket går som r i andre. Leddet her kjenner vi igjen, men det her er noe nytt. Og igjen, dette uttrykket er gyldig så lenge du er nede i væsken. Men den er også gyldig når du er i vannskorpa. Så da finner vi overflaten ved å forlange dette generelle uttrykket skal være konstant lik P0. Hva kommer til å skje da? Jo, P0 faller her. Tettheten kan du forkorte bort, og du vil få en ligning som heter noe sånt som Z er lik Z0 pluss, og hva blir vi, hva får vi igjen her da? Omega i annen R i annen deler på 2G. Der har du formelen for fri overflate. Går som en annen gradskurve. Du starter i punktet Z0 her, og så går han som en annen gradskurve. Der har du da Z som funksjon av R. Alle med på den? Nå kunne du gjort det samme som jeg illustrerte her i stad. Ved nå også forlange trykket lik P0 gange 2, gange 3 eller et eller annet. Forskjellige nivåer der. Så vil du få isobarer som da bare er parallell med overflaten. Går nedover her. Så her har du da isobarer. Konstant trykk. Litt interessant med disse formlene. Både denne med rotasjon og den med konstant akselerasjon. De er uavhengige av tettheten. Så det her blir akkurat den samme overflaten. Om du hadde smeltet gull oppi der, eller kvikksølv, eller om du har vann. Samme overflate. Hva nå med dette rosintrikset? Den er litt verre her. Hvis du sier at en rosin starter ut her nede, og så skal han begynne å gå opp. Hva er veien opp? Vel, veien opp kommer jo til å endre seg faktisk. Så han starter ut i den vinkelen der, men jo tettere du kommer inn på R-aksen, jo mindre blir jo den sentrifug-historien. Så du får en sånn krom bane, sånn som det her. Så der vil han nå gå opp og ned relativt karre. Langs en krom bane, faktisk. Det betyr også at oppgaven her, et roterende kar, den klarer vi ikke å løse på den samme enkle måten, sånn som vi hadde det her med konstant akselerasjon. Her kunne du se på en G, og så har du en A0, og finne en G-effektiv på skrånhet som er konstant. Fordi her vil jo ikke det være tilfelle lenger. Så nå sliter du med den grafiske løsningsteknikken. Hvis du ser på et punkt her, så har du en G som går ned, og så har du en ganske stor omega i annen R der sånn. Så da vil G-effektiv komme ned der. Hvis du ser på et punkt som ligger veldig tett på rotasjonsaksen, samme G, men en veldig liten sentrifugalkraft. Så G-effektiv blir da nesten vertikal. Så der kan du ikke bruke den der enkle grafiske løsningsteknikken.
Det var akselerert kar og rotert kar. Noen spørsmål til dem? Da stopper vi der.